kjøpe en masse ting. Sløse masse penger på taxi etter byen. Og jeg vil ikke gjort noe annet enn jeg gjør. Skal være kontroversiell til jeg dør. Være passe gal, så si meg hvordan føles det å være helt normal. På min alder har man dress og en plan om å få mest mulig ut av det livet man har. Eivind er ikke mennesk etter dette her. Alex er ikke skremter etter dette her. For dette her er like farlig som et takras. Mas, ingenting er flaks. Det du sier det er latterlig. Vil heller leve ut et helt liv som fattig enn å sitte på et kontor og drive med noe saklig. Så kall meg gjerne barn, så bli med opp. Til Eivind. Så bli med opp.